Velkommen tilbake til... Oi, wow! Spytt utover hele. Spytt er så jævlig! Ja, da er vi direkte inne fra Mjøsa. Det var hyggelig. Velkommen tilbake til kanskje vi gjennomfører nå med enda mer energisk nivå. Det er sånn radio-resepsjonen gjør. Jeg synes det er kult. De bare sitter og knipser? Ja, hvis noen sier det morsomt, så knipser de for hverandre. Åh, synes det var morsomt? Ja, jeg synes det er veldig fint. Don't shoot! Don't shoot! Don't shoot. Du har tatt ned haien allerede? Nei. Nei, nei. Det er ikke gjort, det er ikke gjort, det er ikke gjort. Det jeg har gjort siden siste gang jeg spilte var at jeg... Eller det siste... Jeg husker du skjøyt noen folk med noen Nikita-raketter? Ja, det var det. Og så løpte opp trappen her, og skjøyt enda med folk? Nei, det gjør jeg ikke. Ah! Au. Opp igjen! Var det her med hukommelsen? Jeg tror jeg overlater det til deg. Ja. Du har bra hukommelse. Ja, det jeg gjorde var at vi møtte en hind. Au, men... Åh. Men nei... Turret da! Åh! Slutt da! Slutt å tølle... Nei, det var nesten. Det var nesten. Tørre, tulle... Du toucha nesten innom noe humreverdig. Det var nesten et gullkorn der. Ja. Det var et snev av gullkorn. Men det var ikke et gullkorn. Men det var ikke Sorry. Et gullkorn, det var det ikke. Nei, det vi gjorde sist var at vi møtte på en hind, og så løpte vi inn i et sted, og så... Ja, for Hayden skyter etter deg, ikke sant? Ja, han skyter etter meg. Og så hadde jeg en filosofisk prat med Otakon, og så løper jeg opp trapper nå, og så må jeg skyte masse kameraer på vei opp. Ja, fordi nå skal du opp og ta Hayden. Jeg tror det. Jeg tror det er nå jeg tar Hayden. Jeg tror i hvert fall det er nå. Men er det ikke du som kan det spillet her ut og inn? Jo, men jeg kan begynnelsen mye bedre. Ja. Det kan jeg. Men jeg er rimelig sikker på at det er nå at Hayden kommer, da. Det er jeg også ganske sikker på. Ja. Og... Jeg husker det slet skikkelig med den første... Jeg husker det skikkelig godt, at første gangen jeg var her som liten kid... Første gangen du var her hos meg som liten kid? Nei, når jeg spilte Metal Gear Solid, ja. Og var her i spillet, mm. Og skulle ta Hayden, jeg slet så jævlig med den. Slet så jævlig mot han. Ja, men den er en veldig annerledes boss fight. Det er i hvert fall i forhold til hva du har vært gjennom hittil, da. Ja, men det er det. Den er rimelig annerledes. Nå sløter jeg bort veldig mange skulder, merker. Men herregud, Amad! For faen er det du gjør? The little turret that could. The little turret that could. Oh, wow. Oh, wow. Nå er Mattis lei. The little turret that could no more. Does not compute. Er det Humpty Dumpty? Eller hva er det som altså, heter på norsken? Det er det der toget som... prøver å komme seg over den fjellåsen. Lille toget som klarte å... Thomas Toget? Nei. Nei, det er en jævla barnehistorie. Ja, yeah, ok. The little train that could, eller hva faen. Ah, det er et tog okay. som prøver å komme seg opp en ganske bratt bakke, og så prøver han så hardt han kan, og så får han til det til slutt, eller et eller annet. Jeg vet da, faen, jeg husker ikke. Husker ikke. Det er kanskje noen andre som skjønner referansen. Det er det nok. Det er garantert noe der ute på internett. Men det er egentlig en engelsk historie. Jeg tror det. Eller, ja. Jeg tror det. Fordi siden du sa den på engelsk, liksom. Jeg husker ikke norske navnet på det, men det er en norsk variant av den også. Husker du en norske navnet på Humpty Dumpty? Hakkepeiling. Lille Trille? Det er det. Ja. Takk, Alexander Skoftry. Det var hyggelig. Jo, vær så god, Mattis deler ud. Ja, takk. Tusen takk. Jeg synes det er litt kult at vi har rud. Endinger, begge to, etter ja, denne. Ja, det er den eneste grunnen til at vi respekterer og aksepterer hverandre. Er det ikke det? Bare derfor. Eller bare jeg som gjør det. Det er sånn, vi er nesten familie. Ja. Fordi vi har nesten helt likt dette navnet. Tilnærmet, ja. Tilnærmet. Vet du hva en rud er for noe? Oi, vet du det? Eller tar du opp mobilen for å sjekke det? Nei, jeg mener leksikonet for å sjekke det. Define rud. Define rud. Hva betyr... Nå hører dere hvor fort jeg skriver på telefonen. Ordet rud. Jeg tror det har noe med en bakke eller en røys eller et eller annet å gjøre. Jeg tror. Ja, kanskje det. Skal vi se. Ja, fordi jeg mener du har lest det. Rud er også etterledd i svenske stedsnavn og betyr ryddet mark. Er det det der, ja? Ja!
Så, ja, du vet, det er det man gjør når man bestemmer seg for at her skal vi bygge og her skal vi bo. Da rydder man marken. Her skal vi bygge og her skal vi bo. Og så blir det en ru. Og så blir det en rud, yes. Ja. Så du kommer ofte et sted, fra et sted som heter Skofte, egentlig? Jeg heter fortsatt ikke Skofterud etter meg. Åh, du er... Nei, det stemmer. Jeg heter Roterud. Ja, det var det da, jeg stemmer. Eller bare troller du meg, da? Nei, jeg bare troller deg. Det er faktisk et sted i Lillehammer som heter Roterud. Men vent litt da. Så Roterud, det blir et sted som er rotete, men som er rydda? Faen, det har jeg aldri tenkt på. Holy shit! Det har aldri tenkt på før nå! Holy shit, mind expand! Jeg følte meg så jævlig på det. Roterud, ja. Fordi det, altså fordi... Å fy faen, det er en oxymoron! Etternavnet mitt er et jævla oxymoron, det har jeg aldri tenkt på før! What? Oh my god, du lærer så mye nytt. Wow, faen, den jeg fortalte damen jeg kom med. Ja, fordi du har aldri som hørt det før. Aldri tenkt over det, aldri unna den tankegang, så jævla funny. Ah. Men jo, det er et sted i Lillehammer, sånn suburbs av Lillehammer som heter Roterud, altså Roterudbygda. Roterudbygda? Nei, det heter ikke Roterudbygd da, men det er en liten bygd som heter Roterud. Ja, ja, ja. Og det er rett i nærheten av Lillehammer. Ok. Og der er deler av familien min fra. Nettopp. Og det som er så morsomt er at Runa, kjæresten min, ja, hun bodde ganske mange år i Roterud, før hun møtte meg. Nei! Så det er litt funny. Oh my god, det er jo kjempefint! Det er litt søtt også. Ja, det er jo skikkelig søtt, herregud. Men dere er jo faen meg dream couple number one da. Det må faen... Du sier det. Ja, det vi bare er flinke til å være snille mot hverandre. Ja, men det er ikke bare det. Det er ikke... Altså, hvis man passer sammen, så er det veldig enkelt. Ja. Men det er for veldig mange det ikke er enkelt. Nei, men bare sånn grunnleggende snillhet. Altså, du kan jo være snill mot mennesker du ikke har noe kjærlighetsforhold til. Mm. Men hvis du bare klarer å ha en sånn... Det er ikke så vanskelig, altså! Neida. Forhold og kjærlighet er ikke så jævla vanskelig. Nei, det burde ikke være vanskelig, er det som er poenget mitt. Men det er så veldig mange mennesker som ikke passer sammen. Men som folk liksom... som ikke passer sammen, bør jo ikke være sammen. Neida, og det er liksom det som er poenget mitt, da. Men som, altså... Ja. Nå snakker vi frem og tilbake rundt grøten og tråkker i salaten og alt som er, men... Ja. Poenget mitt er at hvis du klarer i et forhold... Hvis man liksom kaster bort det her med at man ikke passer sammen. Passer man sammen, så passer man ikke sammen. Nei, det. Men hvis man klarer å bare være sånn grunnleggende snill. Ja. Og da snakker jeg om sånn alle de små tinga. Som å ta oppvasken en dag, motparten kanskje er litt sliten. Mm. Eller kjøpe noe godis på butikken sånn helt utifra det blå. Her, vær så god, den skal du få, jeg er så glad i deg. Sånne type ting. Eller, her, vær så god, den her skal du få, sånn at du blir overvektig og overdriver med noen andre enn meg. Det er også en strategi. Å fy faen, det er smart da. Det er sykt smart. Jeg sier ikke at jeg gjør det da. Nei. Yes! Du runder spillet, Mathis! Jeg runder spillet! Du runder det! Kjenner du noen som sa runde? Ja. Sier du runde? Jeg sier ikke runde, jeg sier runde. Ja, nettopp. Som i runde. Runde? Åh, altså, sånn! Ja, jeg hadde skrivet det, R-U-N-N-E. Ja, runde. Men jeg sier ikke runde. Nei. Eller noe engelsk, eller jeg sier runde. Hei. Som i runde boller, eller... Ja. Jeg runder det. Jeg synes det var veldig fint at det virket nesten som om du ble litt fornærmet. Det var sånn, nei, Mathis, jeg sier det ikke på engelsk. Jeg gjør ikke det, faktisk. Jeg ble ikke fornærmet, men det er sånn... Du var på vei ned en gate som jeg absolutt ikke var på vei ned. Så det var bare for å liksom stoppe det, da gå den veien. Helt akseptabelt. Helt akseptabelt. Yes, ok. Da tror jeg jeg har klart den, faktisk. Men hvordan overlever Liquid det her? Død, nå skal du få se. Det ser vi nå, eller? Ja, men nå husker du det der med Hollywood-regi. Nå skal du få se det jeg synes er kul ut. Er du klar? Nå kommer det. Nå kommer det. Er du klar? Følg med nå. Dette må vi bare være litt stille for. Nei! Og så springer den dragen bak! Jesus Christ! Åh, det er så bra. Og han bare intensifier som faen. Han vibrerer som et helvete. Ja, ja. Dette er god regi. God regi. Det er så god regi, Mathis, at...
At sånn, har du lyst til å fortsette neste gang? Er det det du fortjener? Ja, ja, men, det er det jeg tenker. Da synes jeg vi absolutt gjør det. Tusen takk for at dere så på. Jeg håper dere følger med videre. Og det er veldig kult at dere som ser på også hører på tullpratet til meg og Mattis. Jeg håper dere synes det er gøy. Og jeg håper dere kommer tilbake for å se og slash høre mer. Takk for at dere tolererer oss. Ja. Ha det godt, ses neste gang. Ha det! Tusen hjertelig takk for at du sjekker ut Kanskje jeg gjennomfører. Hvis du likte denne videoen veldig godt, så kan du også gjerne sjekke ut spillelista som den videoen her tilhører. Og hvis du ikke har abonnert enda, så anbefaler jeg deg veldig å gjøre det. Og hvis du ikke har fortalt vennene dine om Kanskje jeg gjennomfører, da er det jaggu på tide at du gjør det nå. Tusen hjertelig takk.